Men du er en helvetes god journalist, Harriet. Jeg vil at du skal dra ned på tinghuset og dekke Koto Paksin-saken. Hvorfor er UD til stede på? Hva straffesaker om litt tjuvfisking med Svalda? Jeg tipper deg for å forhindre at noen stiller ubehagelige spørsmål. Jeg har kommet over noen gamle lydbånd her. Jeg lurte på om du har muligheten til å spille. Ja, kom inn nå. Имеется много опасных газов. Спероволны арен трюссель. Это угроза. Советский Союз. Спероволны мене med ulykke. Men har du noen slags formening om hva de snakker om? Utifra de bruddstykkene som tydelige, så snakker de åpenbart om Kings Bay-området på Svalbard. Ulykken skjedde ganske nøyaktig en uke etter Kuba-krisen. Det at verden etterpå hadde stått på randen av dommedag kan nok ha hatt sitt å gjøre med at Kings Bay-ulykken ble definert som nettopp det. En ulykke. Hva som foregår? Visste du at telefonen din er avlyttet? Hva er det dere to driver på med? Både hjemmetelefonen din og mobilen din er avlyttet. Dropp Kings Bay-sak. Oslo Stokstad, vi vil snakke med deg. Vi? Så fortell meg, hva i svarte satan er det dere har rotet dere opp i? Kings Bay-ulykka i 62. Hva om det ikke var en ulykke? Og hva om regjeringen fikk et varsel om at dette kunne komme til å skje? Ja, hvis dette er sant, så sitter vi på den største skandalen i norsk politikk i etterkrigstiden. Altså, hvis vi gir oss nå, så betyr det at deres metoder virker, og da er det over.